Dette er Billy Murray sin søster. Hun ble kalt for meg. Hun levde mellom 1875 og 1909. Hun ble gift og fikk en sønn. Sønnen het Frank Merede, ble kalt for Frank. Dette er Barton, som var bror til en yngste bror av Billy Murray. Egentlig så tror han at Bartolomé var Antonio, eller så var det Antonio Bartolomé, jeg er ikke sikker. Han ble født i 1887 og levde til 1957. Her er han også, men litt eldre. Jeg synes han var riktig så kjekk. For å si det mildt, der er han jo. Ganske kjekk fyr.